President, la meg først gi ros til saksordfører, som har lagt opp til en veldig grundig og bra behandling av dette i komiteen. Jeg er enig med sistnevnte taler fra Arbeiderpartiet om at fellesskapets midler skal forvaltes på en best mulig måte. Det har vi stadig diskusjoner om i vårt samfunn ut fra ulike vinkler. Og derfor er dette en viktig sak på dette området, at vi har et regelverk som er klart og ikke minst fungerer godt. Og til det siste om å fungere godt, så har vi hatt KOFA som et organ som har fungert godt i forhold til å kunne ilegge overtredelsesgebyr og håndhevelser av sanksjoner. Det er ingen tvil om at det har virket godt og effektivt, og at man har vært inne i veldig mange saker. Og ikke minst, dette har vært et, la meg kalle det, lavterskeltilbud for særlig mindre og mellomstore bedrifter. Å overføre dette til domstolene vil heve terskelen for å klage og ta opp saker. Det er det ingen tvil om. I tillegg så vil det selvfølgelig gå lengre tid i domstolene. Så vi skaper da en høyere terskel. Så jeg tror det måtte vært mulig å funnet endringer i KOFAs organisering som kunne imøtekommet dette. For det er de små bedriftene som er mest avhengige av at dette fungerer. Mange har offentlige kontrakter som en hovedpilar, som også saksordfører pekte på, ute i små og mindre lokalsamfunn. Alle som har vært både kortere og lengre tid i norsk næringsliv, vil ha sett at dette er slik det fungerer. Og derfor er det om å gjøre å finne et hensiktsmessig balansepunkt mellom bedriftenes behov og samfunnets behov for å kontrollere og følge opp ulovligheter og håndheve sanksjonene. Man skal også være klar over at måten vi gjennomfører dette på er viktig for utviklingen av leverandørkompetansen som det offentlige er helt avhengig av. Det må ikke bli slik at vi får et regelverk som hindrer den utviklingen også nede i småbedriftene. Veldig mye god innovasjon springer ut derfra. Og denne innovasjonen kommer ofte også fra det innsynet man kan få i avslagsbegrunnelser, for det er da tema nummer 2 i dette, altså hvordan man skal håndtere begrunnelse for avslag. Vi er skeptiske til felles begrunnelse for avslag, som man får da samtidig med tildelingsbeslutningen. Innarbeidet praksis har vært at man får et annet innsyn. Jeg mener dette svekker rettssikkerheten, det er nå det ene, men det svekker også den muligheten man har i å gå inn og se på sin egen kompetanse og hvordan man skal kunne håndtere fremtidige anbudsprosedyrer, slik at bedriftene får da en anledning til å bidra rett og slett til å gjøre det offentliges innkjøp både bedre, kanskje også rimeligere på sikt når man greier å finne det riktige prisnivået og det riktige kvalitetsnivået. Og derfor mener vi at dagens ordning med individuell begrunnelsesplikt på anmodning bør opprettholdes. Til slutt, dette med det kommunale selvstyret og muligheten for lovlighetskontroll mener vi ikke bør innskrenkes, og vi kommer derfor til å gå imot det forslaget. Jeg tror det er slik at det er småbedriftene som er viktige her. Det er å ha en lavterskeltilbud som er viktig. Det er å ha tempo i prosessene og avgjørelsene som er viktig. Begrunnelsesplikten, innsynet, mulighetene det skaper for enkeltbedriftene, har vi sett på som sentralt, i tillegg da til kommuners avgang til lovlighetskontrollen. Og det er begrunnelsene for at vi står i de merknader vi står i, og står i de forslag vi står i.